Ja! Her kan du prate. Skal du si hei? Hei! Åh, tekkel, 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 tekkel. Åh, tekkel, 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 tekkel. Er det noen rare greier? Er det mamma holder foran deg? Så rar. Ja. Du prater i kameraet? Hæ? Det er deg. Ja. Det er fine greier. Det er domino. Domino. Åh, det er fint. Domino og Tracy. Der er domino. Linselusa, han går bort på deg. Hei. Ja. Fikk domino oppmerksomheten? Fytte rakkeren. Ja. Ja. Der står den. Der står den. Hottentotten. Heidi, hottentotten. Heidi. Hei. Ja. Prater så fælt. Ups. Prater du så fælt? Åh, den var fin. Den var fin. Ja. Sier du det?